og velkommen til Nomad Twins. I dag så er det første videoen i september-bloggserien vår, og jeg er ganske gira for denne bloggserien her. Den er så mye som at vi tar kjente retter og gjør dem sunnere. Det skal nevnes at jeg er ikke noe ekspert innen hva som er sunt og hva som ikke er sunt å spise og sånne ting, men vi har bare tatt kjente, gode retter som vi vet vi liker, og bytte ut noen av elementene i oppskriftene som vi, med ting som vi vet er sunnere. Så det her er vårt forsøk da, i hvert fall, på å gjøre kjente retter sunnere, kan vi si. Men jeg er gira, og vi skal bare starte rett på den kjente retten lasagne. Lasagne er kjempegodt. Jeg er kjempeglad i lasagne. Det jeg har gjort er at jeg bare har tatt bort alt som heter pasta i lasagnen, altså ta bort pastaplatene, og erstatter det med squash. Den skal vi da gjøre om til pastaplater senere. Det første man trenger er karbonadedeig. Jeg har juksa litt og stekt den på forhånd. Det er sånn TV-kjøkken-triks. Så trenger man en squash. Jeg tok en ganske stor squash, fordi man vet ikke hvor mye man trenger. Man trenger en løk som er hakka opp i litt store biter, tomatpuré, hermetiske tomater, pepper og eventuelt salt hvis du har lyst til å ha det. Jeg har kuttet ut salt fordi jeg skal spise mindre salt, så bort med det. Det jeg nå skal gjøre er at jeg skal gjøre den her om til pastaplatene mine. Da bare skjærer jeg endene, så tar vi den fine norske oppfinnelsen ostehøvel. Den første delen her, den bruker jeg ikke, for det er stort sett bare skall eller skinn eller hva det heter for noe. Så bare bruker jeg ostehøvelen til å lage sånne skiver. Dette kan man helt sikkert gjøre med kniv også. Jeg bare synes det er så mye lettere å gjøre det med ostehøvel. Ja. Når jeg kommer halvveis ned, så bare snur jeg den, for da får jeg med andre siden, og pluss at han ligger mye mer stødig. Nå skal jeg begynne på sausen. Trikset her er å putte opp i ting du liker selv. Som i all matlaging, ikke lag ting du ikke liker. Jeg skal ta tomatpuré og hermetiske tomater. Nå kan det være at det her blir ganske mye. Bruker du ikke alt i lasagnen, ta vare på det, sett i kjøleskapet, bruk det som pastasaus dagen etter, eller fryse ned. Skal du fryse ned, så kan det være lurt å bruke kjøttdeig eller karbonadedeig som ikke har vært fryst før, for jeg vet ikke hvordan det er å fryse ned når det allerede har vært fryst. Spør en kokk eller noen du vet som har greie på det. Så setter jeg på varmen igjen, tar løken og putter den oppi, og det skal, altså løken skal ikke stekes lenge, den skal bare bli varm. Når det er gjort, så tar jeg oppi de hermetiske tomatene, for da, jeg synes det er lettere å ta den først, for da ser jeg hvor mye tomatpuré jeg må ha oppi for å få riktig konsistens, alt jeg på å si. Bare blander vi det sammen. Liker du litt mer flytende saus på kjøttdeigen i lasagnen din, så ta mer tomater. Det som er at det kommer en del vann fra squashen, så jeg vil gjerne ha den her så fast som mulig, for da kan hele squashen hjelpe å gjøre den mer flytende, sånn at det ikke blir for bløtt. Så jeg tar nå... Dette er kanskje to spiseskjer med tomatpuré. Og så blander jeg bare det godt inn. Så har jeg bare på litt grann pepper. Bare for å sette litt mer smak. Da skal denne få lov til å stå på ovnen i 5 minutter før vi setter den sammen i lasagnen. Nå skal vi gjøre det som er morsomst. Vi skal bygge lasagnen vår. Jeg begynner med et lag med squash. Denne squashen var jo perfekt lengde til formen min. Det var jo, må jo sies at det var jo ganske moro. Så legger vi da på et lag med karbonadedeig-miksen vår. Så lag nummer to med squash. Sånn, og så resten av kjøttdeigen på toppen.
Bare sånn at jeg har sagt, så lukter det fantastisk godt her akkurat da. Og vi har ikke satt den i ovnen engang. Så avslutter vi med ost. Selvfølgelig det beste er revet ost, men vi var ikke så lure å kjøpe det. Vi kjøpte Skiva Norvegia lettost, fordi at det er det vi bruker hvis vi skal ha det på brød og sånne ting. Så vi bare, enten skal man strimle opp den her, eller man kan bare putte osten på. Da putter vi på her en liten del av den lasagnen her, skal jeg ha litt mindre ost, for det er min del, og jeg vil ikke ha så mye ost på min. Så det jeg gjør er at jeg bare tar en, og så bare bryter jeg den opp i litt sånn mindre deler, og slenger det over her. Så akkurat nå så ser den ikke så bra ut, men altså, vi kan jo satse på at det smaker godt i hvert fall. Nå skal den her inn i ovnen på 200 grader i ca. 30 minutter, sedan litt hvordan om du har. Så da er det inn i ovnen, og så ses vi når den er ferdig. Da er den sunne lasagnen vår ferdig. Sånn ble den, nå er den rykende fersk fra, hva heter det, fra ovnen. Så det bobler fortsatt her. Hvis dere har noen andre forslag til retter vi kan prøve å gjøre sunnere, så legg gjerne en kommentar her, så skal vi gjøre så godt vi kan. Dette er en type video som jeg synes var kjempemorsom å lage og tenke ut, for den saks skyld. Tusen takk for at dere så på. Lik videoen hvis dere synes sånne videoer som dette er moro. Det kommer 3 til bare nå i september. Abonner på kanalen hvis dere har lyst til å få med dere de videre, og andre videoer. Vi legger ut videoer i hvert fall 4 ganger i uka, og så viser jeg 5, men sånn er det. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!